Anja, kan du fortelle litt om hva vi har funnet ut om dette området her? Ja, det kan vi gjøre. Det vi har funnet her er en plass som vi tror at det kanskje har vært en liten jaktstasjon eller en liten rasteplass. Et jaktområde, så her er det veldig fin utsikt utover dalen. Det vi har funnet her er to flotte pilspisser av flint fra før, for disse her ble funnet på registrering i fjor. Her var man ute med gravemaskin, og da er liksom oddsene for at du skal finne to så fine pilspisser. Så dette er nåla i høystakken? Dette er nåla i høystakken. De er helt fantastisk fine. Jeg har sett bilder av dem før, men jeg synes de var finere i virkeligheten. Og at du kan lage noe så fint med så lite, ja, uten at det blir ødelagt. Og jeg ble også overrasket da jeg så det i virkeligheten, for de var enda mye mindre enn jeg trodde, ut fra bildene. Og veldig skarpe. Og da vi begynte å grave her, så startet vi med det som er vanlig for steinalderarkeologi. Det er at vi solder, som vi kaller det. At vi sikter jord. Vi spyler jord gjennom sikt. Vanligvis så har vi sånn 4 mm sikt. Og da klarer vi å fange opp det meste av funnene. Det ligger jo her bare rett under torvlaget. Først så fant vi ingenting, og så testet vi litt med en enda mindre sikt på 2 mm. For vi viser at veldig mye av funnet her, det er utrolig små. Så, ja, her ser vi jo det litt forskjellige funn. Ser vi har lagt ut litt forskjellige. Vi har noen litt større ting, som kan være fra en litt større kjerne, hvor man har sittet og bearbeidet en flintkjerne ned, ja, til noe mindre. Så det er det dere kaller avslag, eller? Ja, dette er det vi kaller avslag. Men som egentlig kan jo kalles for det som de ikke trengte, så det er egentlig søppel, sånn sett. Det er søppel. Det er avfall fra, ja, at man har laget andre redskaper. Ja. Så det er ikke nødvendigvis noe man har brukt. Det er ting som blir liggende igjen etter at man enten har laget noe av flint, ja, eller man kan også ha brukt disse tingene, sånn som denne her, kan man jo ha brukt til å lage noe annet. Hvis... Ja, det men tenker så... du er jo viktig å bruke de her flintene. Nå er ikke det, der var jo ikke masse flint rundt forbi, siden det ikke er naturlig i Norge. Stemmer. Så kan det jo være at det er jo... Ting litt sånn ned til, til siste rest. Og så, hvis alt dette her som vi da har funnet gjennom å bruke veldig sånn finsikt, det er jo disse bittesmå. Bittesmå! Bittesmå tingene. Du ser. Du må ha godt syn hvis du er arkeolog. Ja, har jeg heldigvis folk med meg som ser litt bedre enn jeg gjør selv, da. For jeg har jo nesten litt vanskelig for å se dette her når man står der og spyler med vann. Så ser det jo nesten ut som vanndråper. Veldig, veldig smått. Det som vi tror og håper vi skal klare å finne ut, det er, altså, har man laget disse pilspissene her? Fordi det er brukt en spesiell teknikk. For å lage disse pilspissene så har man ikke slått på dem med en annen stein, men man har presset av sånne små flak langs, okay, kanten. Du ser på begge sider her. Så det vi tror er at dette kan være disse flakene som ligger igjen etter at man har laget pilspissene her. Ja. Og vi kjenner jo noen eksperter som vet hvordan man lager disse tingene, ja, som kan gjøre eksperimenter og gjøre en rekonstruksjon og lage det. Dette her, tror du? Det er veldig vanskelig å si. Var det mann, eller var det dama? Ja, eller var dette her noe som små barn kunne lage?